Nei, det skjer på hakaen. Krisete. Put your head on my shoulder. Og velkommen tilbake til en ny video, og jeg vet ikke om dette kanskje den hyggeligste videoen å filme, men jeg tenkte å ta dere med på opplevelsen, for at jeg skulle gjerne sett en video før jeg gjennomførte dette. Det er nå 2 dager til jeg skal opereres. Jeg har aldri blitt operert før, så jeg er litt skremt, skal jeg være ærlig. Men det er heldigvis kanskje den vanligste operasjonen som finnes. Jeg skal bare fjerne mandlene. Og det gjør de jo på sykehuset hver eneste dag. Så egentlig så burde jeg tenke at dette kommer til å gå fint, for at de har så god erfaring. Jeg var på en undersøkelsestime forrige tirsdag, og da fikk jeg også høre av legen at jeg er i risikogruppen for blødninger etterpå. Jeg tror det hadde noe med å gjøre at mandlene mine sitter litt lengre inne, og at jeg kommer til å få et større sår, som igjen gjør at det er større sannsynlighet for å blø i etterkant. Som da ikke er til å anbefale. Men jeg har litt på plan i dag for at dette her skal gå best mulig. Jeg skal forberede meg så godt som mulig, både mentalt og med å fylle kjøleskapet. Og jeg har fiksa meg i dag, for at dette er antageligvis en av de siste dagene jeg kanskje føler meg bra. Jeg tenker vi kan kjøre i gang en liten sånn Q&A, som jeg tenker å mikse litt inn sammen med vloggen her. Vi kan starte med det mest basice. Hvorfor fjerner du mandlene? Jeg vet ikke om dere har vært her så lenge for å huske det, men i mai 2019 så startet jeg fikk en halsbetennelse som viste seg å være en halsspill. Og problemet er jo ikke at jeg hadde en halsspill. Problemet var bare at den hadde satt seg fast, som gjorde at jeg fikk den på nytt og på nytt og på nytt og på nytt og på nytt. Jeg tror jeg var syk med halsspill sikkert 8 forskjellige ganger før det på en måte stabiliserte seg litt. Men sammen med leger så har vi bestemt at mandlene mine skal forsvinne. De er totalt ødelagte. Hver gang jeg er syk, så er det halsen. Hvorfor har du ikke fjernet mandlene tidligere? Korona har utsatt operasjonen min ganske mye, så jeg har ikke fått lov til å gjøre det for nå. Pluss at etter at halsen min stabiliserte seg litt, så føler jeg ikke at de har trengt å prioritere meg, som er helt forståelig, for det er antagelig mange som sliter mye mer enn jeg gjør akkurat nå. God morgen! Da er den store dagen her, og dette er mine siste timer med mandlene mine i behold. Jeg har nettopp pakket ferdig bagene mine. Jeg har pakket i 2 forskjellige enheter. En til å ha meg på sykehuset bare sånn raskt nå, for ventepauser og litt sånn. Og en sekk med ting som jeg skal ha med meg til mamma og pappa denne helgen. Men da er klokka 9:55, og jeg blir hentet 9:30. Så la oss bare dra på sykehuset og få fjernet disse mandlene. Gruer du deg? Både ja og nei. Jeg har på en måte vært så busy disse dagene før operasjonen at jeg har nesten ikke rekt å tenke på det. Det jeg har vært mest bekymret for er å på en måte bli så syk at jeg ikke klarer å lage innhold for dere. Så jeg har filmet som en gærning disse dagene her for å ha nok innhold mens jeg ligger på sofaen. Men fra tull til alvor, altså jeg gruer meg, men ikke til operasjonen. Jeg gruer meg til de 2 ukene etterpå. Jeg gruer meg til å ikke kunne spise liksom normal mat. Da har jeg kommet meg frem og inn. Jeg tør liksom ikke å snakke så høyt, for jeg vet ikke hvem som hører på andre siden av døra. Men jeg har fått et lite skifterom. Jeg har fått pysj, jeg har fått pysjbukse. Og jeg fikk ikke lov til å beholde noe av klærne mine på, utenom sokkene. Sokkene er det eneste jeg har fått lov til å beholde på. Jeg har til og med fått en liten truse, selv om jeg ikke skjønner helt hva den er til gode for, med tanke på at jeg skal operere halsen. Men jeg gjør som de sier da. Og så synes jeg at denne her skjorta er litt vel lang. Det er liksom en nattkjole. Så jeg lurer litt på, får jeg liksom lov å knyte den opp her? Litt sånn, kan jeg gjøre dette antrekket trendy? Tror jeg egentlig bare skal gjøre som jeg får beskjed om. Nå vet jeg at jeg er nummer 3 i køen, og at jeg opererer nummer 2 akkurat nå. Så det er min tur neste. Det kommer til å gå fint. Jeg prøver å overbevise meg selv. Det ble liksom brått litt mer ekte når jeg ikke fikk ha med pappa inn, og jeg måtte skifte inn til dette og snakke med leger. Jeg har liksom ikke rekt å grue meg. Tror du det kommer til å gjøre vondt? Ja, det tror jeg. Jeg har i hvert fall fått veldig mye meldinger av dere, som også har operert mandlene, som sier at det er forferdelig. Setter veldig stor pris på at dere roer meg ned for en skummel ting. Men for å være helt ærlig, jeg har gått gjennom så sykt mye med halsen min. Jeg har hatt så mye halsvondt at jeg tror på en måte ikke dette her kommer til å overgå noe jeg har opplevd tidligere. Så jeg føler at det egentlig bare er en halsspill som er avtalt. Altså, jeg vet når den starter, jeg vet når den er slutt. Og det er en siste gang. Forhåpentligvis så har jeg aldri trøbbel med halsen min igjen etter dette, og da er det verdt det. Jeg har nettopp våknet opp. Det er tydeligvis super emosjonell. Men det gikk veldig fint. Jeg husker ikke noen ting. Jeg vet ikke hvorfor jeg gråter, fordi jeg har ikke noe mer vondt nå enn jeg har hatt når jeg har hatt halsspill. Dette er veldig overkommelig. Og den er i armen som fører til
Hvor er den? Der. Hvordan tror du narkose er? Jeg tror narkose kommer til å være ganske ok. Ganske greit. Det høres jo ut som bare en liten napp. Og jeg er alltid opp for en liten napp. 45 og is. Legen sier at jeg ikke skal huske noe av det her. Og så har jeg hørt at folk blir litt rare av det, så jeg håper at jeg ikke liksom sier noe dumt. Jeg vet ikke om, har det den effekten på folk? Hva er det som skjer på hakaen? Krisete. Jeg har også en sånn stor kris i panna. Hva er planene dine når du ligger syk? Mine planer når jeg ligger syk, det er å redigere. Forhåpentligvis har jeg nok form til å gjøre det. Jeg har også tenkt å spille litt Switch. Jeg har spart mye Netflix-serier som jeg har lyst til å se på. Hekle med megagarn. De 5 forsvunne garnnøstene fra sist video kom faktisk i posten i dag. Som betyr at jeg kan fortsette med min nye favoritthobby. En annen oppdagelse jeg har gjort, er at jeg mangler hele 5 garnnøster. Og så har jeg planer om å sove mye, spise mye døll mat. Og jeg sitter nå og redigerer ferdig denne videoen. Og jeg tenkte å komme med en del tilbakemeldinger nå som jeg på en måte har fullført prosessen. Hvor lang tid tror du kommer til å bruke på å bli bra igjen? Jeg håper at jeg er bra igjen og spretter opp liksom dag 2. Men så har jeg jo hørt om folk som bruker 2-3 uker på å bli bra. Mens andre bruker bare 1 uke. Så jeg vet ikke. Jeg er nå endelig helt frisk igjen og har tilbake energien min. Og har ikke vondt i halsen lenger. Men det skal sies at det tok litt flere dager enn jeg forventet å bli bra igjen. Jeg følte meg egentlig veldig bra dag nummer 2. Så jeg tenkte at dette kom til å gå kjempelett. Og så viste det seg at dag 3 og 4 for min del var de verste dagene. Men fra dag 5 over så gikk det oppover igjen, og så vil jeg si at jeg var relativt frisk og grei sånn dag 10. Ja. Tror du at du kommer til å blø? Nå er det sånn at jeg har fått tilsendt ganske mange skrekkhistorier av folk som har liksom kastet blod og så videre. Og med tanke på at jeg vet at jeg er i en risiko for å kanskje blø i ettertid, så føles det litt skummelt. Men i de aller, aller fleste tilfeller så gjør man ikke det. Så jeg krysser fingrene og tror at dette kommer til å gå bra. Jeg var veldig heldig, jeg endte ikke opp med å blø i etterkant. Det eneste som skjedde som var litt ubehagelig, det var at rett etter operasjonen, og det klippet meg hvor jeg er litt, så ble jeg plutselig brått veldig kvalm, og endte opp med å kaste opp, og da var det ganske mye blod jeg kastet opp. Men det jeg hørte er ganske normalt, for at mange er veldig kvalm etter en narkose. Men det var ikke noe farlig, det kjentes ut som å kaste opp helt vanlig. Det var bare det at det var rødt. Hva tror du er det beste å spise? Nå har det seg sånn at jeg er veldig kresen når det kommer til mat, som ikke er en bra kombo med det jeg nå skal gjøre. Men jeg har spurt dere på Instagram hva dere spiste når dere fjernet mandlene. Og det er tydeligvis veldig vanlig å spise masse is. Det var nesten det eneste svaret jeg fikk. Så jeg tror jeg kommer til å spise is. Andre tips jeg har fått er loff uten skorpe. Og generelt bløt kald mat. Jeg er middagsmenneske og ikke frokostmenneske i det hele tatt. Så det å spise kalde ting, ikke motiverende. Det jeg synes var det absolutt beste å spise, det var potetmos. Og så synes jeg også at Oreo Deluxe fra McDonald's var helt prima. Og så har jeg egentlig knasket veldig mye isbiter de siste 2 ukene. Og også ganske mye overkokt pasta. Maten gikk mye bedre enn jeg trodde. Jeg trodde jeg kom til å sulte. Og så siste spørsmål som jeg tror de aller fleste lurer på. Var det så fælt som de sier? Her kan jeg egentlig kun snakke for meg selv, fordi at jeg vet at folk håndterer smerte og kvalme og alt det der på forskjellig vis. Vi har forskjellige opplevelser alle sammen. Jeg synes ikke halssmertene var så ille som jeg forventet. Men det aller verste for min del som jeg ikke forventet. Jeg var ekstremt kvalm i 2-3 dager og skjønte ikke hvor det kom fra. Før vi skjønte at det var smertestillende, og da endte jeg da opp med å trappe ned på det, og da ble det mye bedre. Men det å være kvalm, det er ikke noe køddmass, det var fælt. En annen ting som overrasket meg var at jeg trodde egentlig at jeg kom til å være på beina ganske fort. Altså, jeg trodde jeg skulle ha energi til å redigere og gjøre det, og
Jeg klarte det litt noen dager, men andre dager så orket jeg ingenting. Da orket jeg så vidt å se på TV. Så jeg vil si at jeg ble litt overrasket over hvor sliten man var den første uken. Men alt i alt, det gikk veldig fort. Og operasjonen selv var ikke vond. Det eneste som er litt morsomt er at legen fortalte meg at jeg kommer ikke til å huske dette her. Legen sier at jeg ikke skal huske noe. Men når han sa det, så tenkte jeg sånn, jeg skal søren meg huske det her, siden du sier at jeg ikke kommer til å huske det. Men jeg husker ikke hva resten han sa. Jeg bare husker at han sa at jeg ikke kommer til å huske det. Så jeg tror han vant. Men alt i alt, jeg tenker å runde opp denne videoen. Beklager at den er litt ekkel, litt personlig. Men jeg tenker at den kan være fin å se hvis du skal fjerne mandlene en gang i fremtiden, eller om du har gjort det, eller om du bare er rent nysgjerrig. Og hvis du har gjort det, gjerne del din erfaring nede i kommentarfeltet. Hva synes du var det beste å spise? Og så håper jeg selvfølgelig at du har en strålende fin morgen, kveld, ettermiddag, uansett når du ser denne videoen. Og så håper jeg selvfølgelig at vi ses i neste. Vi snakkes!